Mann laue Simon Pierre Paulsen, laue gotte logge gotte jegge. Og man laue rega den jegge en tosan av sitt jo kvartig av til lokavtsien. Mann laue dyptesvunnert, og rov ei låten, mo folge la dyptesvunnes, du and han sier dyptesvunnen, du da go moskes, i varsas, Vel, forligger jeg svirgabilis, måtte jeg da sa ordet. Jeg jobber ikke gavlås, jeg går det gjerne gavlås. Man la samigil og åpen mana vodere, jeg samigil og må våsters gjelde meg oppi, eller må etter gjelde. Jeg må nå oppe samegjel av skovlån, Manøy-skovlån, Olles-Vodå-skovlån, Jørga-skovlån, Vosterskjelen. Det dalle det verske av journalisten. Vidnedeggen NRK, NRK-sappen. Det kjale av Vodå sitt... julesame serielaka, julesame gela i kulturbildet. Jeg bæskotjad i galka av same gela og nannit. Jeg besådit. Månale mana. Månale loggen en gjelje mano våres. Jeg sånn en eit så. Gjela det du har sagt med Måndagsappen med, Idnilsappen, Mana og Idnilsappen med. Jeg er Mana i det mån samaste av sikten. Eller Jokka sier det, Mana i samaste. Den dette går det all og lånt på det som er nye. Mån i mat er Mana og Dostod bort i Aiken. Det er sånn mån i Gatchat, men jeg nyler mån i samigil åpen. Så den dette Altså, mange deler Aines opp et mann i samme gilo. Det må de da mann da... Det må de da mann da... Må mann da... Det er Det må de da mann da skjedde deres i Lego på våre stål. Ja. Ja. Inni. Hva kan vi prate om nå?